Vi ønsker begge å finne en vei ut. Kongen er underveis! Dette er ikke en øvelse. Hans Majestet har bedt om en audiens. Når han ankommer skal du reise deg og knele. Zazu. Altså, nå mistet jeg lunsjen. Du skal svare til Mufasa, fordi du ikke var på seremonien i morges. Jeg svarer ikke til noen. Skar? Skar? Skar, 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 skar. Nei, nei, ikke se sånn på meg. Er du sulten, Zazu? Kanskje vi skulle ta en matbit? Nei! Du kan ikke spise meg, det er forbudt! Å spise medlemmer av kongens hopp! Ja. Nei, vær så snitt, ikke du sa det! Skar! Vel, se hvem som har kommet for å menge seg med bermen. Sarabia, jeg så deg ikke ved presentasjonen av Simba. Hva er det i dag? Hvordan kunne jeg glemme det? Jeg mente så klart ikke å være respektløs mot Hans Majestet og Sarabi. Som du vet, har jeg enorm respekt for dronningen. Som kongens bror, burde du stått først i rekken? Jeg var først i rekken. Eller husker du ikke det? Det var før den dyrebare prinsen ankom. Ikke snu ryggen til meg, Scar. Å nei, Mufasa. Kanskje du ikke burde snu ryggen til meg. Er det en utfordring? Jeg vil ikke drømme om å utfordre deg. Igjen. En klok avgjørelse. Du er ingen match for hans kongelighet. Vel, når det gjelder intellekt, fikk jeg til ytterst i manken. Men når det kommer til rå styrke, er jeg redd storebroren min alltid vil herske. Ikke alltid, Scar. En dag er det min sønn som styrer. Simba blir kongen din. Så lenge lever kongen. Hva skal jeg gjøre med ham? Ah, kom igjen. Vi vet begge at han skulle vært utvist fra løveriket for lenge siden. Han er broren min, Sasu. Dette er hjemme hans. Så lenge jeg er konge, vil ikke det endre seg. Vel, det er en i alle familier, deres høyhet. Jeg hadde en fetter som trodde han var hakkespett. Han smalt altså hodet inn i trær, og nevnene våre er jo ikke bygget for det. Han hadde kronisk hjernerystelse. Å, der gikk du. Deres høyhet, jeg kommer!